It is kind of a tradition for a speaker to begin his remarks at opening sermon night. Det er på en måte en tradisjon for talere å innlede sine møter den første kvelden. With things like I'm so happy to be here. Med fraser som jeg er så glad for å være her. I count it a privilege to be amongst you. Jeg synes det er sånn et privilegium å være sammen med dere. I was looking forward to be here. Og jeg gledet meg til å være sammen med dere. Now I can hardly say this. Jeg kan nesten ikke si det helt ærlig. And in this case it is actually not even a white lie. It is actually true. Men han sier at det er faktisk ikke noe jeg bare behøver å prøve å si, men nå er det faktisk sant. Actually, since 2013, since we were here for the first time. For siden vi var her første gang I 2013. My wife and I always hopefully they will invite us back again. Så kona mi og jeg hele tiden håpet at de kanskje vil invitere oss tilbake. Such wonderful landscape. Sånt helt fantastisk landskap. Marvelous food. Kjempegod mat. And so when we got the call via email. Og så når vi fikk en e-mail om å komme hit. My wife actually has no vacation. Så det sånn at kona mi hun har ikke noe ferie til overs. But she said like I will be there no matter the cost. Men hun sa jeg skal være der samme hva. And so she's with me. Og så hun sammen med meg her. Now. No. We are here not only in order to enjoy nice landscape and nature. Vi ikke bare her for å glede oss over fantastisk landskap og natur. As lovely as it may be. Selv om det helt fantastisk. We are not only here to eat this wonderful food. Vi ikke her bare for å spise kjempegod mat. And by the way, my wife said hopefully Mario will cook again. Og kona mi hun sa jeg håper Mario vil være kokk igjen. And yes, he's cooking. Og så ja, han kokk. But even that is not the primary reason for us to be here. Men selv det ikke hovedgrunnen til at vi her. I hope we all have gathered here in order to understand God's word. Jeg håper at vi alle her fordi vi ønsker å forstå Guds ord bedre. To be revived and reformed. For å bli fornyet og reformert. And also to learn something by looking back into the history and especially the theology of the Protestant Reformation. Og også ved å lære noe fra fortiden, fra historien og teologien som ligger bak reformasjonen. Daniel already mentioned that this will be the topic of our conference, of our camp. Daniel har allerede sagt at det her tema for leiren vår. And so when I was in contact with him, I asked him, should I do more like history sessions or more something on the message of the Reformation? Og så når jeg var I kontakt med han, så skal jeg på en måte ha noen historielekser, eller skal jeg prøve å få mer tak I hva reformasjonen egentlig handler om? And he said it would be nice to have something on the major issues of the Reformation. Og så sa han det ville være fint å ha noe om det som litt mer kraftigere, mer matnyttige lekser fra reformasjonen. And so in my mind I thought like I have 5 sermons. Og så tenkte jeg har 5 taler. And I could do a connected series. Og så kunne jeg lage en sånn her møteserie ut av det. Why not doing something on the 5 soli of the Reformation? The 5 soli, like so. Soli is the plural of sola, like sola gratia, sola fide. Det latinsk, så hvorfor ikke gjøre noe om de 5 solas av reformasjonen? Oh, we say sola fide, sola gratia. Okay, sola fida, sola gratia, hva den And if you take them all together, you call it the soli, like the plural okay. of it. Så reformasjonens solis. You've heard about this 5 soli? Har dere hørt om disse 5 soli? Sola fide. Sola fidem. Sola gratia. Sola gratia. Sola scriptura. Sola scriptura. Solus Christus. Solus Christus. And soli Deo gloria. Og sola Deo gloria. But the more I thought about this. Men I det jeg tenkte på dette. About these pillars of the Reformation. Med disse reformasjons pilarer. I thought about this idea. Så tenkte jeg på denne ideen. We all have heard much about these issues. Vi alle hørt mye om disse temaene. But a pillar is only good if it is supported by a strong foundation. Men en støtte eller pilar bare god hvis den har et godt underlag. So in this 5-part series, så I denne 5 serien som jeg skal ha, I actually want to investigate with you what are the basis, what are the foundations on which these 5 pillars
are based. Så har jeg lyst til å undersøke hva grunnlaget, hva det som de her fem støttepilarene står på. Because we will discover that every pillar of the Reformation actually is based on something beneath, on an issue that is absolutely crucial to understand. For vi vil finne ut at alle de her fem støttepilarene I reformasjonen, de står egentlig på et grunnlag som helt nødvendig å forstå. These five issues that we are going to discuss actually were at the forefront at the Reformation history. De her fem støttepilarene som vi skal se inn I, de var helt I forfront av reformasjonen. And so I was a little bit bold. Og så var jeg litt modig. I coined five new soli. Og så laget jeg fem nye solis. Each one is somewhat connected to one of the famous five soli. Og hver eneste av de fem nye solis, de på en måte forbundet med de fem som historiske. But you will find out that every one of them is actually the basis of the well-known soli. Men så vil du finne ut at hvert eneste av disse fem nye solis, de på en måte grunnlaget for de fem vi allerede har. So our five soli this week will be. Så de fem solene som vi vil snakke om denne uken, først. Sola immutabilis. Sola. Immutabilitas. Immutabilitas. Second, sola penitentia. Nummer to, sola penitentia. Number three. Tre. Sola veritas. Tre sola veritas. Number four. Fire. Sola justitia. Sola justitia. And number five. Och fem. Sola libertas. Sola libertas. And if you wonder, like, what is this all about? Och så hvis du lurer på hva handler det her egentlig om? You will find out, like, you will find out in these 5 days. Så vill du finna ut av det I löpet av dessa 5 dagarna. So tonight. Så ikväll. It is sola immutabilitas. Så är det sola immutabilitas. And I have a tradition. Och min tradition är before I start to study the Bible. Att före jag börjar studera Bibeln. I want to pray. Så vill jag be. And I invite you. Och jag inviterar er. If there is possible. Hvis det mulig. And if you want. Og hvis dere vil. To kneel down with me for opening prayer. Og knele ned sammen med det vi åpner med åpningsbønn. Dear Father in heaven. Kjære far I himmelen. We are grateful, thankful that we all can gather here at this place at this time. Vi så takknemlige at vi alle kan være sammen her på denne tiden og på dette stedet. That we can spend time together studying your word and studying sacred history. At vi kan bruke tid sammen og studere det hellige ordet og den hellige historien. Lord, we have heard so much about the Protestant Reformation. Herre, vi har hørt så mye om den protestantiske reformasjonen. But little thought has gone into the investigation of what really was at stake. Men vi har kanskje ikke utforsket nøye nok hva som virkelig hva det virkelig gjaldt. And often we neglect also to think how these issues apply to our personal life. Ofte glemmer vi å tenke på hvordan dette berører vårt personlige liv. When we now are delving into the Bible to rediscover the foundations of the five pillars of the Reformation. Och det vi nu dyker ner I Bibelns budskap för att förstå grundlaget för dessa fem pilarer I reformationen. We ask that your Holy Spirit will guide our minds. Så ber vi om att din helige ande vill leda våra sinn. And that you will help us to experience a revival and a reformation that you have longed for to see in our lives. Och att vi vill erfara den väckelse och den reformation som du har längtat efter att se I våra liv. So we invite your special presence at this time. Så vi inviterar dig till att vara speciellt nära till oss nu. Speak to our hearts. Tal till våra hjärtan. In Jesus name we pray. I Jesu namn ber vi. Amen. Amen. Let's turn our Bibles. La oss slå opp I Bibelen vår. To the book of Judges. Til dommernes bok. Judges chapter 6. Dommerne kapittel 6.
We are not going to tell the story or study the story of chapter 6 this evening. Vi skal ikke studere historien I Dommerne 6 I kveld. We're simply taking one verse in order to introduce the topic of tonight. Men vi skal bare bruke ett vers for å introdusere kveldens emne. In Judges 6 verse 13. I Dommerne 6 og vers 13. I'm sure you know the story about Gideon being addressed by the angel of the Lord. Så jeg sikker på at dere kjenner historien om Gideon som ble besøkt av Herrens engel. When Gideon was hiding. I det Gideon gjemte seg der. And the angel of the Lord appeared to him. Og Herrens engel åpenbart seg for ham. And said to him in verse 12, "The Lord is with you, you mighty man of valor." Og Herrens engel sa til ham, "Herren med deg, du mektige kriger," I vers 12. Now the Bible reads in verse 13. Og så står det videre I Bibelen I vers 13. Gideon said to him, "O my Lord." Da sa Gideon til ham, "Herre, hør på meg." If the Lord is with us, why then has all this happened to us? Hvis Herren med oss, hvorfor har alt dette hendt oss? And where are all his miracles which our fathers told us about, saying, "Did not the Lord bring us up from Egypt?" Og hvor alle hans undergjerninger som våre fedre fortalte oss om da de sa, "Førte ikke Herren oss opp fra Egypt?" But now the Lord has forsaken us and delivered us into the hands of the Midianites. Men nå har Herren forlatt oss og overgitt oss I midianittenes hånd. Gideon was a good Seventh-day Adventist. Gideon var en god syvende dags adventist. He has always learned his Sabbath school lesson. Han hadde alltid lest sabbatskoleleksen. He knew the Bible stories well. Han kjente bibelhistoriene godt. He believed them to be true. Og han trodde at de var sanne. But still there was an issue in his life. Men likevel var det noe I livet hans. He believed in a God of the past. For han trodde på fortidens Gud. A God that had once opened the Red Sea. En Gud som en gang åpnet det Røde Hav. A God that once killed the army of the Egyptians. En Gud som en gang drepte egypternes arméer. A God that once led his people through the wilderness. En Gud som en gang hadde ledet sitt folk gjennom ødemarken. But somehow he had convinced himself that God was not the same today. Men på en eller annen måte så hadde han overbevist seg selv om at Gud var ikke akkurat den samme I dag. Has God changed? Har Gud forandret seg? This question seems to be a simple one. Dette så ut til å være et enkelt spørsmål. I have preached that sermon in many different churches. Jeg har delt denne talen I mange forskjellige menigheter. And everywhere I posed the same question. Og I hver eneste menighet så stilte jeg det samme spørsmålet. And in every church, every member till now has raised the hand at the right time. Og inntil nå så har hver eneste menighetsmedlem rakt opp hånden eksaktlig på den riktige måten. Let's see whether you know the answer. Og så skal vi se om dere kan svare. Does God change? Yes or no? Forandrer Gud seg? Ja eller nei? Who says yes? Hvem sier ja? Who says no? Hvem sier nei? Ah, same picture here. Så det akkurat det samme her. It is the most easy, the easiest topic in the Bible. Det det enkleste tema I Bibelen. God does not change. Gud forandrer seg ikke. But the fact is. Men fakta that many Christians. At mange kristne. And dare I say many Adventists. Og jeg kan også si mange adventister. Live. De lever. And think. Og tenker. As if God changes. Som om Gud forandrer seg. We may think yes, God is love. Det kan hende vi tenker ja, Gud kjærlighet. But maybe he is not love. All the time. Men kanskje han ikke kjærlighet hele tiden? Maybe we don't even think this in our mind clearly. Noen ganger så kan vi kanskje ikke bearbeide det klart I vårt sinn. But in our subconscious, this idea often comes to life. Men I underbevisstheten så ofte denne ideen der. This truth that God does not change is easily understood with our brain. Den sannhet at Gud ikke forandrer seg blir så lett forstått med vår hjerne. But for many of us, we are actually grappling with this in our hearts for years. Men allikevel det mange av oss som kjemper med denne ideen I våre hjerter I årevis. Don't raise your hand. Ikke rekke opp hånda. But have you ever felt that you have gone too far? Men har du noen gang følt at du har gått for langt? That yes, God has helped you in the past. At ja, Gud har hjulpet deg I fortiden. But now you may have gone too far. Men nå kan det hende du har gått for langt.
This idea that God may actually change his opinion on us. Den här idén om att Gud kanske kan ändra sin idé om oss. Was the very root of evil in the time of Martin Luther and before. Det var roten av onde på Martin Luthers tid också tidigare. See, even in medieval times people believed that God is love. Selv I medeltiden så trodde folk att Gud är kärlek. Because the Bible says so. För det Bibeln säger att Gud är kärlek. But the idea also prevailed that God may sometimes not be love. Men så var det också en idé där om att Gud någon gånger kanske inte är kärlek. That sometimes his mood changes from love to wrath. Att någon gång att någon gånger så ändrar hans sinnelag sig från kärlek till vrede. Yes, God is love. Yes, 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 yes. Ja, Gud är kärlek. Ja, ja, ja. But sometimes. Men någon gånger. He has enough. Så har han nog. And in that moment. Och I det ögonblicket. A believer. Så vill en troende. Must do something to make him love again. Bli nödt till att göra något som får han till att älska igen. All the practices in the Catholic Church back in the time of Martin Luther. Allt det som blev praktiserat I den katolska kyrkan på Martin Luthers tid. Were based on this idea that you had to change God's mind regarding you. Var baserat på den idén att du trengte att förändra Guds sinnelag ovanför dig. The picture of God was distorted. Bilden av Gud var ödelagt. Luther himself had struggled quite a bit about that. Och Luther själv hade kämpat ganska mycket med denna saken. He was someone that really needed certainty. Han var en som verkligen trängte säkerhet. You know that actually Miller never really wanted to study theology, right? Du vet, Miller, han önskade egentligen aldrig att studera teologi. He actually wanted to study law. Han önskade att studera lov. When he was very young. När han var väldigt ung. In 1505. I 15 Luther, are you talking about Luther? Yes. Oh, sorry, Luther. I 1505 and a crisis hit his young life. Så var det en kris som mötte hans unge liv. He was looking for certainty. Han så efter säkerhet. For something that would not move. Efter något som inte kunde förändra sig. And he thought law might be that one thing. Och så tänkte han att lov och studera lov det kan vara den ene tingen. Because the law is always consistent, right? För loven är alltid den samma, den förändrar sig inte. But when he studied law, men när han då började att studera lov, he understood that even in the study of law there are always exemptions. Så fann han ut att själ innan lovstudierna så var det alltid undantag. There are cases that you cannot really decide. Det var alltid någon tillfälle där du inte riktigt kunde fälla en beslutning. And so he was absolutely disoriented. Och så var det som om han blev helt disorienterad. And so you know the story most likely he actually went into a cloister into cloister in order to find peace. Och som dere känner historien så var det då att han gick in I kloster för det han sökte fred. And he did everything he could. Och han gjorde allt han kunde. To find certainty. För att finna säkerhet. To find that one foundation that would not move. För att finna det här ene grundlaget som aldrig ville förändra sig. And sometimes when he had celebrated mass as a priest. Och någon gång när han hade firat mässan som en präst. And everything went well. Och allt gick bra. He felt like riding on a cloud. Så kändes det som om han red på en sky. But then again. Men så igen. Maybe a few days later. Kanske någon få dagar senare. He had done something wrong. Så hade han gjort något galt. He may have thought something wrong. Så hade han kanske tänkt något galt. And he felt unclean. Och så kände han sig uren. He would even miss out from the worship service. Han höll sig till och med borta från gudstjänsten. It was up and down, up and down. Det var upp och ner, upp och ner. Always hoping to find certainty. Alltid hoppet han att finna säkerhet in his heart. I sitt hjärta. I'm pretty sure. Och jag är ganska säker. Whether you would acknowledge this or not. Enten du vill anerkänna detta eller inte. That you have experienced this as well. Att du har erfart detta också. This idea. Den idén. This doubt. Den tvilen. Is God actually
fully okay with my life right now? Er Gud tilfreds med livet mitt akkurat nå? Or is he angry with me? Eller er han sint på meg? This uncertainty. Denne usikkerheten. Now let's examine the Bible teaching regarding the possibility that God may change. La oss studere nå I Bibelen og se om Gud kan forandre seg. First of all, let's go to Malachi. Først la oss slå opp til Malakias. Malachi chapter 3. Malakias 3. Verse 6. Og vers 6. Malachi 3 verse 6. Malakias 3, 6. The Bible tells faster. Malachi 3 verse 6. The Bible says, Der sier Bibelen, For I am the Lord, I do not change. For jeg Herren, jeg forandrer meg ikke. God is very clear. Gud veldig klar her. In case you think, okay, that's in the Old Testament. Hvis du tenker at det I det gamle testamentet. Let's go to the New Testament. Så la oss gå til det nye testamentet. James 1. Jakob kapitel 1. James 1. Jakob 1. Verse 17. Og vers 17. The Bible says. Der sier Bibelen. Every good gift and every perfect gift is from above and comes down from the Father of lights, with whom there is no variation or shadow of turning. All god gave og all fullkommen gave ovenfra, og den kommer ned fra lysets far. Hos ham det ingen forandring eller skiftende skygge. So the Old and New Testament very clearly demonstrate there is no change with God. Så det gamle og det nye testamentet demonstrerer veldig klart at Gud forandrer seg ikke. God is always the same. Gud alltid den samme. And by the way, immutabilitas means the ability or the characteristic not to change, not to move. Og dette ordet immutabilitas, det betyr en uforanderlig. Now let me illustrate this. Så la meg illustrere det her. I have a pen here. Jeg har en pen her. That's a funny pen. I got it from the reception. Det en litt merkelig pen som jeg fikk ned I resepsjonen. Let me ask you a simple question. La meg stille deg et enkelt spørsmål. If I take away my hand. Hvis jeg tar vekk hånden min. What will happen to the pen? Hva skjer med pennen? You're sure? Du sikker? Oh, you're right. Du har faktisk rett. Okay. Maybe this is because of this place here. Kanskje det på grunn av stedet her. If I go down here. Hvis jeg går ned her. What will happen? Hva skjer da? You're sure? Oh, you're right. Det dere har faktisk rett. Maybe it's because of me. If you will do it, please. Men kanskje hvis du gjør det. Will it the same happen? La oss se hva som skjer. Okay. Thank you. Tusen takk. Now, if the sun would not shine, would it still fall? Hvis solen ikke skinte, ville den fremdeles falle ned? If all of you were not present, would it still fall? Hvis alle dere ikke var her, ville den fremdeles falle ned? Now, my point is very simple. Mitt poeng veldig enkelt. Under every possible condition, that pen would fall, right? I alle mulige omstendigheter så kommer den pennen til å falle ned, ikke sant? How do you call something that always occurs under every conceivable condition? Hva kaller du noe som alltid skjer på samme måte under alle forhold? How would you call this fact that whatever happens, this pen falls? Hva vil du kalle det faktum at hva som enn skjer så faller denne pennen ned? It is a law, right? Det en lov. What law makes this pen fall? Hvilken lov får den pennen til å falle? It is the law of gravity. Tyngdeloven. Now, my friends, if God really never changes, hvis Gud virkelig ikke forandrer seg, under every condition, ikke forandrer seg under noen omstendigheter, how could we describe that fact? Hvordan kunne vi da beskrive det faktum? That would be the law of God. Det ville være Guds lov. Now, most Adventists would say the law of God there are 10 rules. Og så vil de fleste adventister si ja, Guds lov det 10 bud. Like one day God woke up in heaven and said, "Oh, let's get 10 rules." Akkurat som om Gud skulle våkne opp I himmelen og sagt, "La oss få 10 regler." The law of gravity is described as the law of gravity because it describes gravity. Tyngdeloven beskrevet som tyngdeloven fordi den forteller noe om tyngde. So the law of God Guds lov describes the fact
that God never changes. Beskriver det faktum at Gud aldri forandrer seg. By the way. Men what actually is God's character? Very simple. Hva egentlig Guds karakter hvis du gjør det helt enkelt? What does the Bible say? What is God like? Hva sier Bibelen at Gud He is love. Gud kjærlighet. Which Bible verse actually says that he is love? Hvilket bibelvers det? 1 John 4:16. Okay. 1 Johannes 4:8. Now these two ideas, God is love and he does not change. Så disse her to ideene om at Gud kjærlighet og at han ikke forandrer seg. Together form the law of God on its foundation. Det formerer tilsammen Guds lov helt grunnleggende. By the way, Ellen White starts the Conflict of the Ages series with these two ideas. Har dere lest hvordan Ellen White starter konfliktserien med denne ideen? God is love. Gud kjærlighet. God does not change. Og Gud forandrer seg ikke. So the law of God is the description of the fact that God is always the same. Så Guds lov i det her henseende en beskrivelse av at Gud forandrer seg aldri. Now where then in the world is the origin of this idea in our mind, in our heart, that God may indeed change his opinion on us? Så hvor har vi fått den ideen ifra at Gud kan komme til å forandre sin mening om oss? Why is it, although we understand this in our brain, that still we often feel that God may have forsaken us? Så hvorfor det, selv om vi forstår den ideen rent intellektuelt, at vi noen ganger tror at Gud har forlatt oss? Like Luther felt, although he read the Bible, he felt that God may have forsaken him. Slik som Martin Luther, når han leste Bibelen, så følte han at Gud hadde forlatt han. Let's take our Bible to Isaiah 59. La oss slå opp til Isaiah 59. Isaiah 59. Isaiah 59. Reading verse 1 and 2. Og vi leser der vers 1 og 2. Isaiah 59 verse 1 and 2. Isaiah 59, 1 og 2. The Bible says, der sier Bibelen, behold, the Lord's hand is not shortened that it cannot save. Se, Herrens hånd ikke for kort til å frelse. Okay, let's understand this image. Så la oss forstå det her bildet. In what case? I hvilket tilfelle? Would someone stretch out his hand to save one? Ville noen strekke ut sin hånd for å redde noen? In case of emergency. What kind of emergency would necessitate that someone would stretch out his hand? Det ville være I krise, men hva slags krise? Maybe someone is drowning, okay? Kanskje noen som drukner. Let's imagine here's a river, right? La oss forestille oss at en elv her. And someone is drowning. Og noen drukner, ved å drukne I den elven. I want to save him. Og så ønsker jeg å frelse dem. The question is, men spørsmålet is my hand long enough, right? Min arm lang nok? So God says, my hand is long enough. Så Gud sier, min arm lang nok. I can save you. Jeg kan frelse deg. But still, there's a problem. Men likevel, verse 2 says, et problem I vers 2. Verse 2 says, but your iniquities have separated you from your God, and your sins have hidden his face from you, so that he will not hear. Men det deres misgjerninger som har satt skille mellom dere og deres Gud. Deres synder har skjult hans ansikt for dere, så han ikke hører. So if we summarize, this idea is, God says, my hand is long enough, but your sins cause a problem. Så hvis vi lager et lite sammendrag av det her, så det som om Gud sier, min hånd alltid lang nok, men det deres synder som et problem. This is further explained in the same book in chapter 50, verse 1 and 2. Det her forklart I den samme boken, hvis vi leser Isaiah 50, 1 og 2. Verse 1 and 2. Isaiah 51, thus says the Lord, where's the certificate of your mother's divorce, whom I have put away? Or which of thy creditors is it to whom I have sold you? For your iniquities you have sold yourselves, and for your transgressions your mother has been put away. Så sier Herren, hvor skilsmissebrevet til deres mor? Det jeg sendte henne bort med. Til hvem av dere som har noe å kreve av meg, har jeg solgt dere? Se, dere blitt solgt for deres misgjerningers skyld, og deres mor sendt bort for deres overtredelses skyld. Now listen to verse 2. Why when I came was there no man? Why when I called was there none to answer?
Og så hør nå her på vers 2. Hvorfor var det ingen mann da jeg kom? Hvorfor var det ingen der som svarte når jeg ropte? Is my hand shortened at all that it cannot redeem? Er min hånd for kort til å forløse? Now imagine that someone is drowning in the river. Kan dere forestille dere at det noen som ved å drukne I elven? And another person is coming to the rescue. Og så kommer det en annen en som vil redde den. And he is stretching out his hand. Og så strekker han hånden ut. And the drowning person is quite near to the riverbank. Og så den her druknende personen ganske nær ved elvebredden. And he's drowning, drowning. Og ved å drukne, drukne. And the savior says, take my hand, it's not too short. Og så sier han som strekker ut hånden, ta hånden min, den ikke for kort. But the person that is being, what's the word, like drowning, would say, I can't see anyone helping me. Men så det bare som om den drukne personen stadig ligger nede I vann og sier, jeg kan ikke se noen som vil hjelpe meg. Help, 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 nobody's hjelp, helping hjelp. Me. And the one would say, hey, I'm still here, give me your hand. Og så det en som står her fremdeles og sier, jeg ennå her, ta hånden min. Believe me. Tro meg. You know, that is actually the case. Det grunnen, det det som skjer. With us and God. Mellom oss og Gud. I don't know about you. Jeg vet ikke hvordan det med dere. But when I was younger, I actually believed the following idea. Men når jeg var yngre, så trodde jeg faktisk på den følgende ideen. Does not the Bible say that sin separates us from God? Sier ikke Bibelen at synd skiller oss fra Gud? I always believed when I sin. Så jeg trodde alltid at når jeg synder, that I am separate from God and God from me. Så skiller Gud seg fra meg og jeg fra han. As if I am put away from God and God always also moves a little bit from me. Som om jeg flytter meg bort fra Gud, og Gud alltid flytter seg litt bort fra meg. And maybe in our intellect we say, no, that can't be, but in our hearts we often feel that very same thing. Og kanskje I intellektet vårt så sier vi, nei, det skjer ikke, men I hjertet så føler vi det sånn. And because we feel and think that our sin has kind of put God aside, og fordi vi føler at våre synd har puttet Gud bort, we feel the necessity to do something to bring God back. Så føler vi at vi trenger å gjøre noe for å få Gud tilbake. To do some religious thing to make him happy so that we can have reunion. Og gjøre et eller annet religiøst, en eller annen plikt sånn at Gud kan bli glad sånn at vi kan være sammen igjen. That was the very core issue in the time of Martin Luther. Det var det som var grunnlaget for hele det som skjedde på Martin Luthers tid. That was the very struggle that Luther went through. Det var den kampen han gikk igjennom. And although we may have heard thousands of sermons on faith and grace, we still may struggle with this idea that we may somehow convince God to love us again. Og selv om vi har hørt masse taler om tro og gjerninger og alt det her, så har vi fremdeles liksom den her lille tanken at vi skal gjøre et eller annet for å gjøre Gud bli på oss igjen. Now, why is this so? Og hvorfor det slik? Can someone tell me what is actually sin according to the Bible? Det noen som kan fortelle meg hva synd ifølge Bibelen? What is the definition of sin? Hvordan definerer vi synd? The Bible actually says it is lawlessness. You know, the King James says transgression of the law. The Greek says lawlessness, which is basically the same. It is against the law of God. Så, å bryte loven. Now, what is the law of God? Hva Guds lov? What is the law of God? Hva Guds lov? It is the description that God never changes. Therefore, it is called the law of God. Det den her beskrivelsen av at Gud ikke forandrer seg, og derfor det kalt Guds lov. Yes, of course, the Ten Commandments are an application of that very fact. Og selvfølgelig de ti bud en beskrivelse av det faktum. But on its foundation, the law of God says God is love always, under all circumstances. He does not change. It is a law you can build upon. Men grunnleggende så det at Gud kjærlighet. Det kan ikke forandre seg. Det en lov som du kan bygge livet ditt på. But sin is contrary to the law of God. Men synd imot Guds lov.
So whenever you sin, you actually destroy this idea of God's unchangeable character in your mind. Så hver gang når du synder, så ødelegger du den ideen om Guds uforanderlige kjærlighet I ditt eget sinn. Whenever you sin and break God's law, you kind of believe that God is doing the same as well. Og når du synder og bryter Guds lov, så det som om du tror at Gud gjør det samme også. I don't know about Norway, but in Germany I observe the following. Jeg vet ikke hvordan det I Norge, men I Tyskland så har jeg observert det følgende. People that talk bad about others. Folk som snakker dårlig om andre. Assume that others are also talking bad about them. De går rundt og tror at andre også snakker stygt om dem. Isn't that true? Ikke det sant? What you are comfortable doing, you expect others also doing unto you. Det som naturlig for deg å gjøre, det forventer du også at andre gjør til deg. And we see this principle from the very beginning of the great controversy. Og det prinsippet det ser vi helt fra begynnelsen av den store strid. Lucifer attacking God's law. Lucifer angrep Guds lov. Assumed that God would also break his law. Og han prøvde å insinuere at Gud kunne bryte sin egen lov. That God would not always be love for his creation. At Gud ikke alltid ville være kjærlighet overfor sine skapninger. By the way. Men that's a little secret. Det her en liten hemmelighet. Listen in your church how your brothers and sisters talk about others. Prøv å høre etter I menigheten deres hvordan deres brødre og søstre taler om andre. It may reveal more about their inner secrets than you might expect. Det kan hende at det forteller mer om deres indre hemmeligheter enn det du egentlig tror. By the way, God is doing the very contrary. Gud gjør det motsatte. Listen to God when he talked to Adam and Eve. Hør på Gud når han snakket til Adam og Eva. Did you really eat from that tree? Spiste du virkelig fra det treet? Did he know that they ate already? Visste han at de hadde spist av det? Listen to God talking to Cain. Hør hvordan Gud talte til Cain. Where's your brother? Hvor broren din? As if you would assume that nothing bad happened. Som om han skulle tro at ingenting galt hadde skjedd. Listen to Jesus talking to the woman at the Samaritan well. Og hør på Jesus når han snakket til den samaritanske kvinnen ved brønnen. Go and bring your husband. Gå og hent mannen din. God that knows that we are doing bad things still deals with us assuming that we are good. Gud som vet at vi har gjort gale ting, han handler med oss som om han tror at vi ikke har gjort det. We are doing it differently, right? Og vi gjør det motsatte. Although we don't know for sure, we are sure that someone is bad with us, right? Selv om vi ikke sikre, så vi sikre at noen har gjort noe galt mot oss. And this we also do with God. Og så gjør vi det samme med Gud. We kind of assume that God may not be as good as he says he is. Og så tror vi at Gud kanskje ikke så god som han har sagt at han Our sin changes our perception of God. Vår synd endrer vårt bilde av Gud. Now, this is why the Bible really warns against sin. Det derfor Bibelen virkelig advarer imot synd. Sin is not a spell. Synd ikke som en slags, hva heter det igjen? Forhekselse. that kind of is unconquerable. No. God can conquer sin. It's no problem for him. Det ikke som det en forhekselse som Gud ikke kan bekjempe, for det ikke noe problem for Gud å bekjempe den. He says, my hand is not too short. Han sier, min hånd ikke for kort. It's not a problem. Det ikke et problem. The problem is that sin makes us think that God doesn't want us to save. Problemet at synd får oss til å tro at Gud ikke vil frelse oss. Sin makes us think that we are alone in this water and nobody is actually going to save us. Synd får oss til å tro at vi alene I denne verden og at ingen som vil frelse oss. That's why the Bible says Derfor sier Bibelen that the wicked people will be caught up in their sins. At de ugudelige vil bli på en måte spist opp av deres synder. When we indulge in sin and tolerate it in our lives,
it will ultimately change our perception how good God is to us. For når vi tar synden inn I våre liv og gjør den en del av oss, så vil vi etter hvert miste bildet av hvordan Gud egentlig Look to Adam and Eve. Se på Adam og Eva. They had committed one sin. De hadde begått en synd. Now when they had eaten from this apple. Og når de hadde spist av dette eplet. Did God change his mood? Endret Gud da sitt sinnelag? Did God get heated up in heaven? Ble Gud sint I himmelen? Kind of shouting around, I told them before. Og sa jeg har fortalt dem det her før. These stupid humans. Disse dumme menneskene, sa han det. Did he react like this? Sa han det. He was the same as before when he walked through the garden. Han var den samme som han var når han gikk gjennom hagen tidligere. But what changed? Men det var, hva var det som endret seg? The perception of the sinner. Den måten synderen tenkte på. Although God was the same, Adam and Eve didn't believe that. They thought he had changed. Now they feared. They feared his anger and his wrath. Selv om Gud ikke hadde forandret seg, så hadde Adam og Eva forandret bildet av han, og de følte hans anger, hans vrede. Luther feared God. Luther fryktet Herren. You know, in the Catholic Church, they have this Eucharist, where they believe that Jesus is in the bread. Du vet I den katolske kirke, hvor de feirer Eukaristen, og de tror at Jesus I brødet. At his first mass that he celebrated. Ved den første messen som han feiret. Luther actually wanted to run away. Så ville Luther helst løpe bort. Because he believed he is standing directly before Jesus and he feared him with trembling. Fordi han trodde at han sto rett foran Jesus Kristus selv og han fryktet han så mye at han skalv. For almost 10 years he had this struggle because he feared the judge Jesus. Og I løpet av 10 år så hadde han denne frykten fordi han fryktet Jesus som dommer. And I wonder how many Adventists Og jeg spør meg selv hvor mange adventister that all raise their hand if the question is asked, is God always the same? Yes, of course, yes. Som alle reiste opp hånden på Gud fremdeles den samme? But how many Men hvor mange av dem are uncertain usikker på and unsure usikker whether God always in every case does the very best for them and love them under every circumstance. Om Gud alltid under alla omständigheter älskar dem och gör det som är bäst för dem. Now this is not a new problem. Det här är inte ett nytt problem. Let's go to Isaiah 49. Låt oss gå till Isaiah 49. Isaiah 49 verse 14. Isaiah 49:14. This is the people of God being quoted here. Det är Guds folk som blir citerat här. But Zion said, the Lord has forsaken me, and my Lord has forgotten me. Men Sion sa, Herren har forlatt meg, min Herre har glemt meg. And you know, this can happen on several levels. Og det her kan skje på mange forskjellige nivåer. It can happen on the organizational level of the church. Det kan hende på en organisasjonsnivå I menigheten. We may say yes when the church started under Paul and Peter. It went like wildfire. Når evangeliet startet med Paulus og Peter, så gikk det som ville flammer. Under Luther and Calvin and Zwingli, it was just powerful. Og under Luther og Calvin, så spredde det seg med kraft. When our pioneers were around, the gospel had power. Og når pionerene var omkring, så hadde evangeliet kraft. But now look at us. Men se på oss I dag. Our little churches. Våre små menigheter. Is God still the same? Gud fremdeles den samme? Yes. It could happen also on the individual level. Det kunne også skje på det individuelle plan. As I already said. Slik som jeg allerede sa. Maybe we have seen God work in our lives over and over again, but we have disappointed him and disappointed him and disappointed him to the fact that we don't believe his gospel works anymore for us. Kanskje har vi sett hvordan Gud har virket for oss igjen og igjen og igjen, men så har vi kommet til et punkt hvor vi føler at vi har sviktet han, og at evangeliet ikke lenger fungerer I våre liv. And we cry out. Og så roper vi ut til Herren. Drowning. Mens vi ved å drukne. The Lord has forsaken us. Herren har forsaket meg. Jesus, where are you? Jesus, hvor du? Can't you see my pain? Kan du ikke se smerten min? Not realizing that he's standing right there, offering his hand, saying, why don't you answer?
Och så är det som om vi inte förstår att han står där med handen sträckt ut och han säger varför svarar du inte på mitt kall? My hand is not too short. Hånd min är inte för kort. Now listen to God's answer in that very context here. Låt oss höra på Guds svar till deras frågor här. Verse 15. Vers 15. Can a woman forget her nursing child and not have compassion on the son of her womb? Kan väl en kvinna glömma sitt dine barn så hon inte har medlidande med barnet vid sitt bröst? And because God knows that even this may happen, he says, surely they may forget, yet I will not forget you. Och för det Gud vet att detta själv detta kan komma till att ske så lägger han till sannlig, disse kan väl glömma, men jag kan inte glömma dig. And then there's a wonderful verse. See, I have inscribed you on the palms of my hands. Your walls are continually before me. Och så står det där i vers 16, se i bägge mina händer har jag tegnat dig. Dina murar står alltid framför mig. My friends. Vänner. If you are the savior of that drowning person. Hvis du hade varit frälsaren där på elvebredden. And you realize that person is not getting your hand although it well could do that. Och du vill erfara att den person som var ved att drukna inte tog hand din själv om den kunde. Would you say okay, I try to help you? Ville du då ha sagt ja, jag har provat att hjälpa dig. Good luck. Klar dig själv. Would you do that? Ville du gjort det? What would you do? Vad ville du gjort? I tell you what I would do. Jag kan fortælle dig vad jag ville gjort. I would grab that person. Jag ville ta fatt I den personen. I would grab that person on the shoulder and say, even if you don't clasp my hands, at least I want to show you I can take you. Och så ville jag sagt, även om du inte vill ta handen min, så vill jag I vart fall visa dig att jag kan få fatt I dig. I would take the initiative. Jag ville ta initiativet. In Jeremiah 31. Och så står det här I Jeremia 31. Jeremiah 31. Jeremia 31. Verse 3. Vers 3. The Bible says. Så säger Bibeln. The Lord has appeared of old to me, saying, yes, I have loved you with an everlasting love. Therefore, with loving kindness, I have drawn you. Herren har visat från mig från den äldste tid och sagt, ja, med evig kärlek har jag älskat dig. Därför har jag latt min miskel mot dig vara ved. I den engelska så står det, därför har jag dratt dig med min kärlek. Now, God does not force us by iron change. No. Gud tvingar oss inte till sig med järnhand. But he does more than just hold his hand. Men han gör mer än att bara hålla handen ut. He's grabbing us. Han tar fatt I oss. And then he's softly drawing us. Och så drar han oss till sig på en väldigt öm måte. And saying, "Don't you see I can save you?" Och så säger han, kan du inte se att jag kan frälsa dig? The question was asked in the heavenly council, how can we demonstrate to doubting humanity that God is always love? Spörsmålet blev stilt I de himmelska saler, hur kan vi visa till mänskligheten att Gud alltid är kärlek? How do you demonstrate that God is under every circumstance always love? Hur kan vi visa att Gud under en vär omständighet alltid är kärlek? The answer is very simple. Och så är svaret väldigt enkelt. If he is love under the worst conditions possible. Hvis han kan vara kärlek under de värsta omständigheter du kan föreställa dig. Everyone sees that he will always be love. Så kan alla se att han alltid vill vara kärlek. And so God volunteered to put himself into worst case scenario. Och så var det att Gud själv valde att sätta sig själv I den värst möjliga scenen. He came on this planet. Han kom till denna jorden. He became a man. Och han blev en man. And Menneske. Then he was put into the hands of evil humans. Och så blev han överlagt I onda människors händer. The Bible tells us that they bound him. Bibeln säger att de band han. And he loved them anyway. Och så älskat han dem likväl. They denied him. De förnektet han. They derided him. Och de var slemme mot han. They were beating him. De slog han. And then maybe the worst of all, they were making fun of him. Och kanske värsta allt, de gjorde narr av han. Human can endure much, but if someone makes fun of you.
Mennesker kan tåle mye, men å bli gjort narr av. That's hard to endure. Det veldig hardt å tåle. They were spitting on him. De spyttet på ham. They were maligning him. Og de var They were telling bad things about him. Og de talte dårlige ting om han. They were lying. De løy om han. Trying to kill him. De prøvde å drepe han. Stripped him naked. De kledde han naken. And in every instance he loved them. Og i hver eneste tilfelle they, så elsket han dem. They crucified him. Og til sist så korsfestet de ham. And if you take just a little bit sacred imagination. Og hvis du bruker bare litt av din hellige forestillingsevne, you can see Satan and his whole standing at that cross. Så kan du se hvordan Satan og hele hans hærskarer sto ved det korset. Trying to throw all kinds of evilness on Jesus. Og prøvde å kaste all slags ondskap hen imot ham. Every pain that hell can imagine. Hver eneste smerte som helvete kunne finne på. Every torture that Satan could invent. Hver eneste tortur som Satan kunne tenke ut. Hoping that Jesus would at least once get out of his skin and get a temper and just shout and say, it's enough. I håp om at Jesus på en eller annen måte ville gi opp og bli ferdig og si at det her må være nok. Because if Jesus would have just once lost it, for hvis Jesus hadde bare en gang mistet mot og temperamentet, Satan could have said, see, I told you long before. Så kunne Satan ha sagt, se, jeg har fortalt dere det her for lenge siden. God may be love in 99%, but he is not always love. Det kan være at Gud er kjærlighet i 99% av tilfellene, men han ikke alltid kjærlighet. You cannot totally depend on him, therefore you sometimes need to take your life into your own hands. Du kan ikke alltid stole på han, så derfor må du av og til ta livet i dine egne hender. So he was shooting all his fiery darts on Jesus. Så det var som om han skjøt alle disse fryktelige pilene hen mot Jesus. But whatever torture and pain and evilness would confront Jesus. Men samme var slags tortur og smerte som konfronterte Jesus. Every sin that was laid upon him. Hver eneste synd som ble lagt på han. Just met love. Så møtte alt dette bare kjærlighet. I don't know what sins you have committed in your life. Jeg vet ikke hvilke synder du har gjort i ditt liv. But one thing is sure, your sins also contacted Jesus on that cross. Men en ting jeg sikker på, og det at dine synder også konfronterte Jesus der på korset. And everything that came as a reaction. Og alt som kom tilbake fra hans side. Was God forgive them. Var Gud tilgi dem. And this was not just words. Og det her var ikke bare ord. Because one thief actually got saved. For en av de ugjerningsmennene ble faktisk frelst. And by this we know every soldier and every Pharisee and every thief, everyone could have been saved. Og derfor vet vi at hver eneste fariser, hver eneste av de her ugjerningsmennene, hver eneste der kunne ha blitt frelst. Because even the worst sin imaginable, when it met Jesus, it met eternal love. For hver eneste synd som møtte Jesus, samme hvor ille den var, møtte bare evig kjærlighet. So it was settled for eternity. Og så var saken fastslått for evighet. Whatever you do to God, at samme hva du gjør imot Gud, he will stay the same. Så vil han ikke forandre seg. You cannot make him not love you. Du kan ikke få han til ikke å elske deg. You cannot. Du kan ikke. The cross of Calvary established and demonstrated the law of God. Så Golgatas kors har demonstrert Guds lov. By the way, if you think this idea has nothing to do with Martin Luther. Og så kanskje tenker du at denne ideen har ingenting å gjøre med Martin Luther. Let's read one of his theses. La oss lese en av hans teser. From the 97 theses of Martin Luther. Fra de 97 tesene som han slo opp. You trying to tell what I said? Fra Martin Luthers 97 teser. 97. But you said 97, so I said 97. And I said in September. I september. 1517. 1517. A few weeks before his famous 95 theses. Noen få uker før hans kjente 95 teser. Martin Luther actually published 97 theses.
Så publiserte faktisk Martin Luther 97 teser. Not about the indulgences. Ikke om de her avlatsbrevene. But about the real stuff. Men om det som de virkelig handler om. They were actually more reformed and more in depth. Det var faktisk, de var faktisk mer I dybden og mer reformerte. But they were not about money. Men de handlet ikke om penger. And so nobody really got kind of irritated. Og så var det ingen som egentlig ble så irriterte på de. But in one of these theses. Men I en av disse 97 tesene. It's thesis number 84. Tese 84. He says the good law and that in which one lives is the love of God spread abroad in our hearts by the Holy Spirit. Den gode loven och den som Og den som lever I Guds kjærlighet spredd I våre hjerter ved den hellige ånd. When Luther understood that God's love is not something that changes as I perform, but that is so stable that whatever I do, I can always come back, he actually was a happy Christian. Når Martin Luther forstod at Guds kjærlighet den var konstant og den forandret seg ikke I forhold til hva han gjorde, han kunne alltid komme tilbake til Gud, da ble han en lykkelig kristen. It was that turning point that then started the entire reformation. Det var faktisk det punktet som startet hele reformasjonen. You know, at the cross. Ved korset. God showed that he can be depended upon. Så viste Gud at vi kan stole på han. The cross sealed the law of God that he is unchangeable. Korset beseglet Guds lov som forteller at han uforanderlig. And now listen very carefully. Og så lytt veldig nøye til det jeg sier nå. Because he is unchangeable. Fordi han ikke kan forandre seg. Therefore we can have faith in him. Så kan vi tro på han. Sola fide. Sola fide. Alone by faith. Alene ved tro. Rests on sola immutabilitas, alone by the unchangeableness of God. Det hviler på loven om Guds uforanderlighet. Because you can talk much about faith being out of the word of God and this and that, if you don't believe that God always is the same, faith has no effect. For du kan snakke mye om tro utifra Guds ord og sånn, men hvis ikke du tror at Gud uforanderlig, så det som om denne troen ikke har noe effekt. This is why Seventh-day Adventists can have read all the sermons on faith they are on this planet and still be unsure whether they actually apply to themselves. Det derfor adventister kan lese alle mulige taler om tro som finnes under solen og likevel være usikre på om det gjelder dem. Listen to Hebrews 11, verse 1. La oss lese Hebreerne 11, 1. Hebrews 11, Verse 1. Hebreerne 11:1. Well known. Veldig kjente vers. The Bible says. Der sier Bibelen. Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Tro full tillit til det en håper på, overbevisning om det en ikke ser. True Bible faith is based on something unmovable. Sann bibelsk tro basert på noe som ikke kan forandre seg. It's based on the fact that God does not change, that God does not lie, that in every circumstance he does only our best. Det basert på det faktum at Gud ikke forandrer seg. Han kan ikke bli annerledes, og han ønsker alltid vårt beste. Let's quickly, before we almost close, in James 1, verse 6. La oss slå opp til Jakob 1, 6 før vi avslutter. I don't know about Norway. Jeg vet ikke hvordan det her I Norge. But nowadays I often hear people talk about doubt being important for your belief. Men jeg hører I disse dager om noen som tror at tvil viktig for din tro. Some people say it's important to kind of have doubt also because doubt kind of, you know, invigorates your spiritual life, whatever. Og noen sier, ja, det viktig å ha litt tvil og sånn, fordi at det på en måte forøker ditt kristne liv. I don't tell you where I heard this, but I heard this recently at a, anyway. Jeg vil ikke fortelle dere hvor jeg hørte det, men jeg hørte det faktisk, ja. James 1, verse 6. I Jakob 1, 6. But let him ask in faith with no doubting, for he who doubts is like a wave of the sea driven and tossed by the wind. Men han må be I tro uten å tvile, for den som tviler lik bølgen på havet som blir drevet og kastet av vinden. I mean, you guys, you know the sea, right? Dere kjenner havet, gjør dere ikke det?
You have all been on a ship, right? Dere har alle vært på et eller annet skip, har dere ikke det? And if you're on a ship, på et skip eller en and båt, the waves ran high, og så begynte bølgene å gå høyt, then it's hard, right? Og så ble det litt vanskelig å stå. To keep one position. Vanskelig å stå I samme stilling. Now, what might happen to you if you were tossed to and fro by the waves? Og hva kunne skje med deg hvis du ble sånn dratt frem og tilbake av bølgene? What might happen to your stomach? Hva kunne skje med magen din? You know what will happen, right? Du vet hva som kunne komme til å skje. Could it be? Kunne det være? That if we indulge doubt in our spiritual life. At hvis vi oppelsker tvil I vårt åndelige liv. If we doubt the unchangeableness of God. Hvis vi tviler på at Gud ikke kan forandre seg. We are tossed to and fro. Så det som om vi blir hva det står I den norske oversettelsen kastet frem og tilbake. From oh I have a spiritual high to oh no I don't know whether God loves me and back and forth and up and down. Kastet frem og tilbake fra tro. Å ja, Gud elsker meg virkelig og I neste øyeblikk så tenker vi elsker han meg I det hele tatt. We cannot hold it any longer and we spiritually have to spit out. Helt til vi ikke kan klare det lenger og så det som vi åndelig kaster opp. My friends. Mine venner. The fact that God never changes. Det faktum at Gud aldrig forandrer seg. No matter what you have done. Samme hva du har gjort. How often you have done it. Hvor ofte du har gjort det. And how serious it might have been. Og hvor alvorlig det kan ha vært. Is the one foundation. Det det grunnlag. On which you can build the reform pillar of sola fide. Hvor du kan bygge den herre støtte. Eller pilaren av sola fidum. Because God does not change. For Gud forandrer seg ikke. You can have true faith like Martin Luther to say when I confess my sins he is just and true to forgive my sins and to cleanse me from all unrighteousness. Du kan ha full tillit slik som Martin Luther hadde at han trofast og rettferdig når vi bekjenner våre synder så renser han oss fra all urettferdighet. In closing. I det vi avslutter, one final thought. Så har jeg en avsluttende tanke. The Bible teaches that by beholding we become changed. Bibelen lærer oss at ved beskuelse så blir vi forandret. Now, when we behold God in his unchangeable character. Og når vi da skuer Gud I hans uforandelige karakter. Guess what? Vet dere hva som skjer? There will be more constant faith. Så vil det være mer vedvarende tro. And more unchangeableness in our own character. Og mer uforandelighet I vår egen karakter. Let me this shortly illustrate with Matthew 5. La meg illustrere det med Matteus 5. Matthew 5 verse 14 is kind of interesting. Matteus 5, 14 egentlig interessant. Oh, let's read verse 16. La oss lese vers 16. Let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father in heaven. Matteus 5, 16. Der står det. På samme måte skal dere la lyset deres skinne for menneskene slik at de kan se de gode gjerningene deres og ære deres far, han som I himmelen. Question. Here in Norway. Spørsmål her I Norge. If someone is doing a good work. Hvis noen gjør et godt arbeid. Are the rest of the people starting to praise God? Begynner resten av gruppen å prise Herren? Yes or no? Ja eller nei? No. In Germany as well, no. Det det samme I Tyskland. So if I do something good for my neighbor. Så hvis jeg gjør noe godt for naboen min. He says thank you. Så sier han tusen takk. He doesn't say, oh, praise the Lord. Like, så sier han ikke pris Herren. So what does God mean here? Så hva det Herren mener her? What does Jesus mean? Hva det Jesus mener her? It's not this good deed that I may occasionally do. Det ikke den her gode gjerningen som jeg av og til kan komme til å gjøre. We find the explanation in the same chapter in verse 44. Vi finner en forklaring her I vers 44. But I say to you, love your enemies. Vers 44. Men jeg sier til dere, elsk deres fiender. Bless those who curse you. Velsign dem som forbanner dere. Do good to those who hate you and pray for those who spitefully use you and persecute you. Gjør godt mot dem som hater dere og be for dem som ondskapsfullt utnytter dere og forfølger dere. That's a hard saying, right? Det ikke så lett. We think we are good Christians if we are nice to our neighbors, if they're nice to us. Vi tror vi gode kristne hvis vi snille med naboen som snill med oss. And nice to all our brothers and sisters in church
who do not talk bad about us. Og snille med alle våre brødre og søstre I menigheten som ikke snakker dårlig om oss. And then we think like we've quite done our job, right? Og så tenker vi at jeg har liksom gjort jobben min. But God wants us to be loving no matter the condition is. Men så det at Herren ønsker at vi skal ha kjærlighet samme hva som har skjedd. The fact is you do not need to be a Christian to love sometimes or someone. Saken at du behøver ikke å være en kristen for å elske noen ganger og noen. Every Muslim, every Hindu, every atheist can love someone sometimes. Hver eneste hindu eller muslim eller ateist kan elske noen noen ganger. But to love everyone. Men å elske alle. Under every conceivable circumstance. Under alle tenkelige forhold. That would be an evidence of God working in my life. Det ville være et bevis på at Gud virker I mitt liv. And then people would say like something is totally different in you. Og så det at folk ville si noe helt annerledes med deg. Let me just make a practical point here as well. La meg bare komme med et praktisk poeng. God wants us to be consistently believers. Gud ønsker at vi skal være konstante troende. How many children and young people have left our church? Hvor mange unge og barn har forlatt menighetene våre? Because mom and dad talked in church about the love of God. Fordi mamma og pappa snakket I menigheten om Guds kjærlighet. And at home nothing was seen from that. Og hjemme så ble ingenting sett av det. If there is not consistency in our belief, it has no real worth. Hvis det ikke noe konstant I vår tro, så har det ingen reell verdi. God wants us to be immovable like he is immovable in his loving character. Gud ønsker at vi skal være så konstante og urørlige I vår karakter slik han My favorite statement from Ellen White on this is one sentence. Mitt yndlingssitat fra Ellen White når det gjelder det her tema en setning. The completeness of Christian character is attained when the impulse to help and bless others springs constantly from within. Man kan se en komplett kristen karakter og at den oppnådd når impulsen til å hjelpe og velsigne andre springer opp konstant fra det indre. And now watch this. Og så hør her. If in your heart, hvis I hjertene deres, there is an impulse to bless others and love others. Hvis det en impuls der til å velsigne og elske andre. No matter the circumstance. Samme hva omstendigheten How could you describe that? Hvordan kunne du kan du fatte det her? It would be. Hva ville det være? It would be the law in the heart. Det ville være Guds lov I hjertet. I've always wondered what does it mean to have the law of God in the heart? Jeg har alltid lurt på hva betyr Guds kjærlighet I hjertet, Guds lov I hjertet? Does it mean to remember the Ten Commandments? Betyr det at vi husker på de 10 bud utenat? No, it means to be as consistent in loving. Nei, det betyr å være like konstant I vår kjærlighet. As God is consistent in his loving towards me. Som Gud konstant I sin kjærlighet mot meg. And the Holy Spirit. Og den hellige ånd. Wants to bring that unchangeable love of God into my heart. Ønsker å bringe den uforandelige Guds kjærlighet inn I mitt hjerte. Martin Luther in 1517 called this the good law of God. I 1517 så kalte Martin Luther dette fenomenet den gode Guds lov. And I believe Seventh-day Adventists in 1517 would be well counseled to take this to heart. Og jeg tror at vi skulle ta denne loven til hjertet. Because this is actually the sealing message. For det et beseglende budskap. Now, in closing this evening, I just want to ask you. I det vi avslutter I kveld, så jeg lyst til å stille dere et spørsmål. Who of you Hvem av dere wants to say in his heart? Har lyst til å si hjertet deres. I may have understood in my brain from all childhood that God does not change. Kanskje har jeg forstått intellektuelt at Gud ikke forandrer seg. But in my heart I have been struggling. Men I hjertet mitt så har jeg kjempet med in det. In my feelings I have been fighting with uncertainty. I mine følelser så har jeg kjempet med usikkerhet. And tonight.
Och ikväll. I want to grasp this hand. Så har jag lust till att gripa denna handen. No, I actually just want to be drawn by that hand that already kind of grabbed me. Nej, jag önskar faktiskt bara att bli dradd av den handen som allerede har lagt sin hand på min skulder. I want to build on that sure foundation. Och jag önskar att bygga på den fasta grundvalen. Sola immutabilitas. Sola immutabilitas. Alone by the unchangeableness of God. Alene ved Guds uforandlighet. On that foundation I want to believe. På dette grunnlaget ønsker jeg å tro. Who of you wants to say that is my desire this evening? Hvem ønsker å si det mitt ønske I kveld? God be praised. Må Gud velsigne dere. Shall we stand for a prayer? Skal vi stå opp og be sammen? Dear Father in heaven. Kjære far I himmelen. Thank you that you have spoken to us through your word. Tack för att du har talat till oss med ditt ord. Thank you that your word is clear and understandable in all its important aspects. Tack för att ditt ord är klart och förståeligt I alla sina aspekter. And thank you that we all could understand tonight. Och tack för att vi alla kan förstå ikväll. That even if our feelings say something different because of sins we have committed. Att även om känslorna våra säger något annat på grund av synd som vi har begått. We can be assured that you never will stop to love us. Så kan vi vara säkra på att du aldrig vill stoppa och älska oss. There will be never a point in time where we would like to come back, but you don't want us anymore. Det vill aldrig vara ett punkt där vi önskar att komma tillbaka, men du inte vill ta oss tillbaka. Yes, it may be true that many will be lost. Ja, det kan vara sant att många vill gå förtappt. But they will not be lost because you changed your mind and mood, but because they resisted your eternal love. Men de vill inte gå förtappt för det du har förändrat ditt sinnelag om för dem, men för det de har stått emot din evig kärlek. And tonight we have seen that the cross establishes the fact that whatever happens to you, you are always the same. Och vi har sett här ikväll att samma vad som sker så är du alltid den samme. So let us build our faith pillar on that sure foundation. Så la oss bygge vår tro søyle på dette faste grunnlag. Let us find, like Martin Luther, sure ground where we can rest our faith upon. La oss som Martin Luther finne fast grunnlag som vi kan stå på. And we ask that by beholding that truth, we may be changed in the same image. Og vi ber at I det vi ser på denne sannheten, så vil vi bli forvandlet til det samme bildet. That the unchangeableness of your character may be reflected in an ever-increasing unchangeableness of our love toward you and toward other people. At uforandligheten I din karakter vil forvandle oss, så vi også kan ha en uforandlighet I vår omgang med andre og med deg. Let us live by sola immutabilitas. La oss leve ved sola immutabilitas. Because you say that you do not change. For du har sagt at du ikke forandrer deg. In Jesus' name Jesu navn ber vi. Amen. Amen.